Påsken den straks i gang. Og med påsken så innebærer det jo blant annet mye afterski, mye afterski-sanger. En som har hengt seg litt opp i det, det deg, Martin. Stemmer det. Det ikke sånn at det feil med både afterski eller noe god tekno, synes jeg i hvert fall. Ja. Men en låt som jeg synes litt missvisende, det Freddy Kalas sin Pinne for landet. Ja, la oss høre litt på det. Hva er det du synes ikke funker med det her? Nei, egentlig ingenting. Det en grådig bra låt, altså. Det det. Men eneste problemet at den bare funker på afterski. Ja. Og den stemmer ikke helt overens med den reelle påskeferiesituasjonen. Mm. Så jeg har lagd en låt som mye mer i tråd med virkeligheten, ja, men som har den samme partyfaktoren. Ja. Da det bare sett seg godt til rette for Martin Beyer Olsens... Nei. Martin DJ Breiler Olsen. Ok, da DJ Martin Breiler Olsen, ja, scenen din. Takk. Folk drømmer om nok en fantastisk påskeferie. Hytterlig med peis og brettspill med flere. Godt preppa løyper og med god mat og drikke. Men sånn det jo ikke, for alle synger. Vi står i kø ut av Oslo, står i kø inn i Drammen, står i kø på bensinstasjon, i kø over fjellet. Vi står i kø inn i skiutleie, kø i det heiskortkjøpet, kø inn i Stordeis, står i kø for å ploge. Står i kø inn i restaurant, kø inn i afterski, kø inn i barn. Vi står i kø for å pisse, vi står i kø for å stikke, men må i kø for etter jakke. Jeg har lyst til å preke. Jeg vil bare ta og fi til at foran sky på han bak. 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 Det så alt for mye mas opp i bakken. Så mye styr, og dette takken. Jeg drar på hytta for å bare ta det rolig. Men det helt umulig, for alle bare står i kø for å dusje, står i kø for å pusse, står i kø for å kaste terning i monopol, står i kø for å tørke klær, kø for å varme seg. Vet du hva? Jeg gidder ikke mer. Jeg drar inn. Da hadde jeg glemt at står i kø ned fra fjellet, står i kø ut av Drammen, står i kø ut på E6, står i kø hele landet, står i kø for å svinge, ja, men nå ja, så går det bra. Det noe som jeg må ha. Holder på en spa. Vi tar en bolle for Hemsedal, en bolle for Trysil, en bolle for Aken, tar en bolle for Geilo, vi tar en bolle for Kvitfjell, en bolle for Etterfall, en bolle for Oppdal, tar en bolle for landet. Nå er det ferdig. Det er ikke noe mer. Gå hjem. Gjør du annet?